YouTube. Snart jul, snart jul. Tre dagar igen. Tre dagar igen? Är det bara tre dagar igen till jul? Det är bara tre dagar igen till jul. Tre dagar igen till jul. Snart jul, snart jul. Tre dagar igen till jul. Faktisk bare tre dager igjen til jul. Jeg digger det. Det er 21. desember. Mm-hmm. Mm. Og i dag så er det jeg som skal åpne opp en pakke i våres julekalender her på Jubeltjul. Linn, du skal få kose deg med en gave som ser sånn ut. Oi, det her er sånn typisk pakke. Veldig. Når man skal tegne en pakke, ja. Så tegner man ofte sånn. En firkantepakke med bål. Ja. Den ser veldig litt ut. En tegneseriepakke. Mm. Mm. Oi. Hva det her? Oi. Wow. Åh. Det er viskelær. Jep. Med bokstaver på. Åh, oh, jeg må skrive noe. Det er viskelær nok til resten av livet, tror jeg. Det er det faktisk. Uansett hvor mye skole du skal gå på i fremtiden. Ja. Åh. Je. Je. Jeg tror du vet hva du skal skrive. Har du gjetta det? Der. Der. Jo. Og der. Ja. Der. Og der. Ja. Ja. Og kanskje det ikke er te her. Kom igjen, te. Te, te, te. Det kan ikke ikke være te her. Hva? Det går ikke an. Det er veldig spesielt. Jeg er vant med at det ikke alltid er æ-ø-å, men ja, nei. Da får vi skrive navnet. Jubel. Gud. Åh, jubel. Linn. Ja, selvfølgelig. Ja, selvfølgelig. Jubelin. Hvor mange viskelær har du fått? Jeg har fått... Skal vi se? Du har fått en hel vegg. En pyramide. Jeg lager en pyramide nå. Tøft. Det blir jo... Åh, du trenger en ting på toppen. Ah, nei! Det gikk så bra så lenge. Ok. Ja. Men jeg ble i hvert fall veldig glad for denne viskelærgaven. Så bra. Nå kan jeg skrive hva jeg vil. Du kan skrive og visk. Og viske. Ja. Kult. Så jeg kan skrive ting med den og viske det bort med. Med den? Det er fantastisk. Det er sprøtt. Jeg husker fort oss å gå inn i sangen som avslutt denne dagens... julegavekalenderåpning. Snart jul, snart jul. Tre dager igjen til jul. Snart jul, snart jul. Tre dager igjen til jul. Veldig bra spørsmål. Takk, like så.